Midt på dagen. Da var vi I studio igjen. Da vi I studio igjen, det vi. Det deilig med fredag, du. Ja, det en deilig dag. Ja, og mange ser jo liksom frem til fest og sånn, men jeg synes fredagen, kanskje det vel noe med et eller annet fra gammelt av som gjør at du slapper av, du ferdig på skole. Ja, helt ærlig, jeg har egentlig nesten aldri tenkt sånn, men fredagen en god dag, for da begynner alltid at min sosiale bit har blitt mye boostet da. Ja, det riktig. Men det du ser på, det altså midt på dagen. Vi sender både på DAB Radio, og vi sender på TV. Og vi sender på hver dag fra tirsdag til fredag, hver eneste uke. Og akkurat I dag så det Jon Åge Skuland som står her, og så det Terje Kingsrud. Ikke riktig? Du, det stemmer ganske bra. Ja, du veldig flink I dag. Ja, I dag jeg flink. Men vi skal ta med litt, skal vi ta konkurransen med en gang? Vi kan få sparka den I gang. Ja. Hvem, hvis vi får spørsmål på skjermen, og der ja. Står... Vi prøver, skal vi se. Der kom det. Hvem ble kalt trøsteprofeten? Det står ikke spesielt I Bibelen at det var det han ble kalt, men hvis du litt godt bevandret I hvem hva profeten har skrevet, så vil du nok kjenne det igjen. Og det ikke noen, det mange som har beskrevet han som det. Og vår skrift nummer to, altså Google... sier ganske mye om den. Det, vi tror jeg har ikke vært inne og sjekket. Nei, men det gjør han nok. Men finner du nok der, ja. Det, hvis du vil ha litt hjelp. Hvis du men, vet svaret da. Ja, hva da? Da sender du en sms til 2210 med kodord MPD, mellomrom og ditt navn og din adresse og svaret. Og da får du være med I trekning om denne. Hånd- og nailcream fra Døde Havet. Mm. Så den regnes for å være veldig god. Men det vet jeg ikke. Nei, ikke heller. Jeg bruker ikke krem. Ikke heller. Jeg har ikke vært veldig god på å bruke kremer opp gjennom tiden. Og det kan kanskje noen se, jeg vet ikke. Om det har hatt noen betydning, jeg aner ikke. Men den regnes for å være veldig god da. Ja. Dagens gjester, vi skal aller først faktisk en tur ned til Gran Canaria for å snakke med en kar der. Ja, det var ikke dårlig. Nei, det ikke dårlig. Slett ikke. Vi skal videre til Vestlandet. Der snakke med en som på reise der borte. Og så skal vi en tur til Albania, som på en som har reise der. Det den vi har skaffet gjester I dag. Og så skal vi innom, vi skal til Sverige. Jaha. Og få en liten hilsen fra en bokmesse. Mm. Og så skal vi innom Ord I Israel. En som heter Stig André Lippert, han driver med ungdomsbiten. Mm. Luffy. Mm. Ord I Israel, det ble veldig bra. Og så skal vi snakke med en som heter, han fransk. Oi. Bor I Oslo. Og han liker å be. Så nå skulle Svein Lindseth vært her. Men, ja, da hadde vel funnet en god tone. Det ja, og ikke bare liker å be, men han leder et bønnearbeid I Oslo. Ja. Men aller først nå, så brekker vi av. Med av og ved og til deg. Med akta lovsangsskole. Lær meg å tilbe deg av og ved og til deg med akta lovsangsskole 2018. Det vel på tide å reise fra Norge som blir kaldt og vått og grått og kanskje litt trist til sydlige breddegrader. I hvert fall så det noen som gjør det. Eller vi kan jo spørre Samuel Estahl, han der nede. Og jeg må spørre, det mange som reiser til Gran Canaria? Det det, og det flere og flere etter denne pandemien som lengter folk etter sol og varme. Og det ser vi også her I turistkirka I Puerto Rico. Mm. Jeg våkna I morges til 25 grader pluss. Oi. Det har vært noen deilige dager siden jeg kom på mandag. Kom på mandag, det betyr at du har vært I Norge hele sommeren da? Ja, stort sett. Det var en liten tur I Østerrike og Sør-Tyskland på det her pasjonsspillet I Oberammergau. Det var en fantastisk opplevelse. Mm. Men da har vi holdt oss hjemme og plukket blåbær og molter og tyttebær. Så det betyr du får med deg liksom en del av den norske kulturen og ja. Ja, vi sitter ikke fast her nede. Når påsken kommer så stenger vi jo ned I turistkirka og åpner ikke opp før I oktober. Vi har første gudstjeneste nå 16. Oktober søndag. Da feirer vi gudstjeneste med nattverd.
Det er starten på sesongen. Og da må det vel forberedes en del frem til da. Hva er det dere nå skal bruke ja, nesten en måned på å klargjøre? Ja, jeg er her nede og først og fremst akklimatiserer og bruker tida til å trimme og gå. Og så er det en del forberedelser i lokalene våre som skal gjøres, trykksaker og så videre. Rengjøring før. Det har jo stått stengt nå i 6 måneder. Da må du nesten fortelle, hvilken titel har du, hvilken funksjon har du der nede? For det har vi ikke sagt noe om enda. Nei, jeg er jo potet og alt mulig mann, men de kaller det for teamleder sammen med kona mi Guri. Mm-hmm. Så det vil si at vi har med oss en veldig bra gjeng nå i høst, så har vi med oss Annelise og Asle Størlstokken og Tove Skarpsno. Og så blir det skiftet i deler av teamet. Når vi kommer til januar, da er det Adleid og Arvid Nymoen som er sammen med Guri og meg og Tove Skarpsno. Så vi er en super gjeng med masse ressurser. Gudstjenester er det du forbereder. Hva går turistkirken, for det er det han heter? Det er en skandinavisk greie dette her. Forklar litt om det. Det er jo en stiftelse hvor vi har... som er svensk drevet. Vi har 4 kirker, en i Las Palmas, en i Playa Inglés, en her i Puerto Rico og en på Tenerife. Og det er jo et tilbud om kristen fellesskap, men også sosiale ting som skjer i løpet av uka. Og noe av det mest populære vi har er jo fjellturene på fredag, som trekker til seg også mange mennesker som ikke vanligvis frekventerer i turistkirka, som kanskje er helt kirkefremmede, men de det går gode rykter om de turene, og det samler mye folk. Mm. Er det noe interesse for kirken når det er ferie? Er det vel fest, da? Nei, det viser seg at det faktisk er, utom de som er kirkevante og som ferierer her nede, så er det mange nordmenn som tør å ta turen innom kirka på sangkvelder og i kaféen, fordi de har litt lavere skuldre når de er her nede, så vi ser mennesker kommer til tro, mennesker som vanligvis ikke går i kirka, de søker til turistkirka både her og de andre stedene. Mm. Jeg har forstått at den har vært noen år, denne turistkirka. Hvor lenge har du holdt den på? For du har vel ikke, men akkurat begynt der, holdt jeg på å si? Ja, det her er andre sesongen hvor Guri og jeg er teamledere, men det startet jo her nede 58-59 år siden. Da var jo turismen en helt annen enn det den er nå, men det var en norsk baptistpastor som kom til Las Palmas og som så det behovet blant turister på mange måter, både åndelig og sosialt, og fikk en visjon fra Gud, og de startet i Las Palmas. Og så har det spredt seg til Playa Inglés og her nede i Puerto Rico og også på Tenerife. Så det er en lang historie og en knallsterk visjon bak det arbeidet her, som virkelig har vist seg gjennom mange, mange år. Mm. Og det har gitt resultater, også i den forstand at mange har kommet til tro, mange har begynt å bekjenne sin, skal vi si, tro, og vært tydeligere på den. Er det noe med absolutt feriestemningen? Ja, det er det som jeg sier, at folk, når ikke naboen ser dem, så tør de å gå i kirka. Og så lenge vi har et tilbud her, som de vet om, for det er veldig godt informert, vi er ute på nesten alle hoteller her nede i sør, med denne brosjyren. Den ligger i resepsjon eller i brosjyreholdere, slik at mange finner veien her, og vi samarbeider også med de skandinaviske guidene i Ving og i TUI. Vi skal ha en samling med alle dem nå i begynnelsen av sesongen, hvor de også informerer. Mm. Mm. I Norge kan vi vel oppleve at, skal vi si, kristent arbeid ofte har en del fordommer imot seg. Du har jo holdt på å si, hvordan møter dere det der nede? Er det annerledes? Jeg vil si det, for at vi framstår jo på en veldig folkelig og åpen måte. Samlingene våre er veldig inkluderende i forhold til alle som kommer til det samme kaféen. Her er det, vi har liksom et slagord at vi er her for deg. Så vi legger vekt på at alle mennesker blir sett og hilst på og tatt imot med varme. Mhm. Er det noe sånn påmelding, eller er det noe medlemskap, eller hvordan fungerer, er organisert? Turistkirken har jo medlemmer, det koster 250 kroner i år å være medlem, men menighet kan også være medlem til 500 kroner. Men vi har jo gått
godt over 400 norske medlemmer, men det er jo skandinaviske medlemmer både fra Sverige og Danmark og Færøyene. Så, og så har vi veldig trofaste givere, en skikkelig bra økonomisk ryggrad i dem, som gjør at de kan drive arbeidet her nede. Men jeg har aldri sett en sånn giverglede i min tjeneste som pastor i 40 år, som det vi opplever her nede. Det er en raushet, altså. Mm. Det er mye rike folk, da. Ja, rike og rike, men det er jo hovedsakelig eldre mennesker og pensjonister som kanskje har gjort unna det meste av gjelda si, og som er i stand til å være med å velsigne arbeidet, og det gjør de til gangs. Mm. Du, litt om programmet fram mot jul. Hva kan folk være med å oppleve mens de er der nede? For å starte med søndagene, da, så er det jo gudstjeneste med hver eneste søndag på kvelden. Vi har jo ikke gudstjeneste på morgenen, for da er jo folk på stranda. Så vi har det klokka 7 om kvelden, og onsdag så er det en bønn i kirkesalen hver morgen klokka 10, og i november og i februar og mars så har vi også bibeltimer. Da kommer det en god del forkynnere og talere ned hit på ferie, og er villige til å stille opp og være med å bidra. Og så har vi det som kanskje er liksom høydaren, det er hele kirken synger på onsdag kveldene. Det er jo det som ifølge statistikk alltid har samlet mest mennesker, kanskje opp i en 350-400 mennesker. Og det er også den kvelden som vi kanskje ser flest kirkefremmede, for ryktet går om at der er det en stemning og en sangglede som de ønsker å se på og ta del i. Mm. Og så har vi fredagkveldene, da har vi kafékveld og kanskje noen temaer, litt kulturelle ting. Men så har vi turene våre, som er da fjellturen hver fredag. Da starter vi ut her om morgenen og samler opp folk også i Playa Inglés. Og så drar vi på guidede turer ut i den fantastisk vakre naturen som er her nede. Og så hvis det blir pågang, så har vi også en guidede tur på tirsdagene. Ellers er kaféen vår åpen på mandag, onsdag og lørdag. Og lørdag så er det jo risgrøt, og det er kanskje det eneste sted i Puerto Rico hvor det serveres norsk risgrøt. Og vi har med oss en sanger, en nordmann, som også synger en del ute på pubber og utesteder. Men herlig troende mann, og han er der alltid på lørdagene og synger, og det drar også mye folk. Mm. Vi kjenner ham fra utestedene. Mm. Du, hva er den store forskjellen på det å være pastor i Norge og det å være, skal vi si, leder for teamet i turistkirken? Ja, det vi er jo ikke en kirke i den forstand som vi er hjemme i Norge. Vi tilhører jo Oslo Kristne Senter sin kirke i Tromsø og har vært pastorer der i årevis. Så, men vi samler jo folk fra alle kirkelige sammenhenger, og vi pleier aldri å spørre hvor du kommer ifra, men hvor du har tenkt deg hen. Oh, ja. Så rollen her er jo annerledes som teamleder enn en pastor hjemme. Det er liksom å få i gang arbeidet, og vi har masse frivillige medarbeidere, en 30-40 stykker som stiller opp og er med å være møteverter i kafé, og så videre, og så videre. Du, da får holde oss informert gjennom sesongen. Dette starter nå i oktober, og skal forare helt fram til påske. Så der regner jeg med at det skjer noe i mellomtiden, og litt oppdatering bør vi vel kunne få. Ja, du skal bare slå på tråden. Du ser jeg har tatt på meg finskjorta i dag, siden jeg skulle møte deg. Det setter vi pris på. Ja. Med det ønsker vi deg Guds velsignelse for det i deres tjeneste, og ha en trivelig høst. Og så kanskje vi prates litt nærmere jul for å høre litt om hvordan det går. Ja, ja, det kan vi absolutt gjøre, Terje. Og Guds velsignelse over dere og arbeidet i Visjon Norge også. Takk skal du ha. Da er det David André Østby sammen med Caroline Netland heter det, ja. La vært et hjerte. Avisrunden. Så er det på tide å se litt rundt i den store verden da? Ja, i vår store lille verden. Ja, det kan du godt si. Jeg synes jo det er litt artig å finne fram det finnes noe som heter denne dagen. Hva skjedde 23. september? Det, vet du hvem som har navnedag i dag? Nei, det vet du ikke. Ha ikke snø. Da skal jeg gi deg opplysningen. Snefrid. Eller
Snorre er navnedagen, så skal det sies da at det var kanskje fordi Snurre Sturlason, han vet hvem er. Ja. Ja, han vet hvem. Døde denne dagen i 1241. Ja. Men jeg kan ta en liten annen greie, det med Snorre, det var litt morsomt, fordi at for mange år siden da jeg bodde i Hallingdal, så hadde vi akkurat flyttet dit da, og så husker jeg datteren min kom inn her, jeg ler veldig av dette. Og det var at hun sa til pappa, vet du hva, vi har en nabogutt der, vet du hva han heter for noe? Snørre. Snørre. Ja da, det var Snorre han hette. Så det, han hette ikke Snørre, men han hette Snorre. Så sånn er det. Ja, hun hadde ikke hørt det navnet før. Nå har du skapt et nytt mobb for her. Det var ikke meningen, uff da. Men så kan jeg fortelle noe veldig viktig denne dagen da. Kanskje det viktigste for mange. I 1992, etter mål av Kjetil Rekdal og Gøran Sørloth, vinner Norge 2-1 over Nederland i VM-kvalifiseringen. Det er nok viktig. Det var nok en merkedag. For noen, ikke for meg kanskje, men... Ok, nå går vi videre. Har du noe... Du, det har jeg. Da kan vi se på Norge i dag. Glede i livets ord etter at pastor våknet fra koma. Ja. Han er fortsatt i en alvorlig tilstand. Uffa meg, ja. Det... Så han var ut for en motorsykkel. Jeg tror det var han ble påkjørt, tror jeg det var. Ja, det er, altså, du er jo veldig utsatt når du kjører motorsykkel. Det skal, hvis noe først skjer, ja. Det er jo en del ulike hvert år med motorsykkel. Ja, men de fleste, de er ikke skyldig de selv, sier man. Nei, men statistikken... Nei, men det hjelper jo lite. Nei, men man er så liten, man er så små i trafikken, så det er vanskelig å se. Ja, så jeg... Ja. Så. Men det er jo gledelig når han våkner, og så må vi bare fortsette å be. Fortsette å be, for at han skal bli helt frisk igjen, og helt følelig igjen, at ikke at dette er noe som henger ved. Ja. For det er ille. Det er det. Jo Hedberg kjenner jeg litt til. Han sier, du vet at den norske kirke er inne i en omorganisering for tiden. Hvordan skal den drives fremover? Hvem skal bestemme? Og hvem skal bestemme hva? Ja. Og da sier han at en demokratisk modell er eneste veien til menighetsvekst. Han mener at det er den enkelte menighet som må styre dette selv. Da er han jo i nærheten av det vi kan kalle en frimenighet da. Det er ganske nærme. Ja, så det... Men så er ikke alle som er enige med han. Det blir spennende å se hva det kan føre med seg, men det er det han kaller for demokratimodellen. Jeg bet meg merke i... Det var fra FN. Aha. Så sa de nå at nå må vi få en avtale med Russland. Vi må lette på noen av sanksjonene, slik at ikke kunstgjødselproduksjonen blir halvert. Oi. Nå spørs det om Vesten egentlig er villig. Men er vi ikke villige, så er det nok en halv milliard mennesker som havner i sult. For halvparten av verdens hveteproduksjon i alle fall er basert på kunstgjødsel. Russland tror jeg står for 40% av delen av det som er det er jo et av krigens store våpen, det er mat. Ja, det er klart, det er jo ille, det er rett og slett ille, det er jo ikke noe nytt det fra krig fra før, og beleiring sulte dem ut, altså, mat er et sterkt våpen. Ja, det er et utrolig, så det er lett for oss som har nok av mat å si at vi vil gjøre det som er rett for Ukraina. Ja, det er veldig rett. For oss som har penger nok, men for de 500 millionene som ikke har de pengene og ikke har. Som dør. For et dilemma vi er midt oppi, det må jeg jo si, det er ille trist. Sånn er det når vi titter verden rundt, så ser vi en del ting som gir ettertanke. Ja, det er katastrofe. Ja. Skal vi si at det er tid for litt musikk igjen, eller? Det kan vi gjøre. Ja. Phil Wickham? Ja, nå var jeg ikke helt med. Der er vi. Phil Wickham, ja, med Battle Belongs. Det var Phil Wickham, The Battle Belongs. Ja, frisk låt det der. Det er en som er stadig på veien, og jeg har kjent navnet hans i mange år, men han var ny for meg på Facebook, men kom fram med et fantastisk dikt, som bare gikk rett i hjertet på meg i hvert fall. Og da hadde jeg lyst til å ta kontakt med henne. Og nå vet jeg det, Gunstein. Nå er du på farta på Vestlandet. Hva er det du gjør bort på der?
tre konserter her i Hardanger. Jeg hadde en i går i Haga kyrke, i kveld skal det være i Jon Fosse huset i Strandebarm, og på lørdag i Nain bedehus på Voss. Mm. Du, nå ser vi veldig mye av munnen din. Vil vi gjerne se litt mer av hodet? Litt sånn. Ja, da blir vi veldig fornøyde. Vi vil gjerne se det ordentlig. Nå forsvant du helt, men du kommer nok igjen. Ja. Sånn er det. Hvis jeg tar deg litt på farta, så blir det ikke så enkelt når vi skal bare ta det på telefon på den måten. Men kjempefint. Du i farta. Ja, ok. Dette blir bra. Du forstår om det. Dette blir bra. Du, jeg tenkte på, når du ute og synger og spiller, det ofte du på veien? Ja, altså nå har det vært stille lenge, vet du, med pandemien, og så ble alle konserter avlyst, så da var det stille. Men nå har det begynt å løsne litt, og så jeg litt på farten igjen nå, ja. Mm. Du har drivet med sanger og dikt, gjennom mange, mange år, og tiden har forandret seg. Hvordan det da å, skal vi si, tilpasser du deg tid, eller det sånn at folk at liker det som du alltid har gjort? Ja, jeg har hatt min stil i alle år. Jeg har ikke liksom, jeg har funnet min stil i grunn av å bruke den hele veien, og så får folk like den eller ikke. Det jo en del som liker den, helt tydeligvis. Mhm. Så, men det med skriving, det jo nyere da, for det jo sangen og komponering som jeg jobbet med i mange år, og nå under pandemien så ble det slutt, og da begynte jeg å skrive og lage, altså forme i leire, skulpturer og greier, så det som en ny geskjeft da. Mm, så passer jeg, du utvider med andre ord. Ja, jeg måtte jo prøve å finne andre uttrykk da, når jeg ble sittende der uten konsertarrangementer. Så det var veldig moro egentlig da, og det begynte med leire, at jeg begynte å forme det, og jeg synes det var veldig moro. Jeg har alltid hatt sans for former, og jeg var veldig god til å tegne som guttunge og slik, og den beste i klassen faktisk. Så jeg hadde sans for altså former og uttrykk. Og det er jo viktig når man skal begynne å forme skulpturer da. Du, det sånn at man utvider når man blir eldre, at man blir for et videre syn på livet? Jeg har alltid trodd det var motsatt. Ja, det kan du tro. Jeg har heller ikke trodd det at alderdommen skulle komme med nye overraskelser på den måten. Nei, jeg hadde trodd at det ble innsnevret og sirklene ble mindre. Men etter det jeg opplever nå, så tror jeg faktisk det motsatt. Jeg tror jeg blir friere i forhold til oss selv og andre, ikke minst. Og så vi, ja, tek fram det som da kanskje vi har holdt tilbake. For vi er jo liksom litt, mange av oss har litt beskjedene i bånd, vet du, og ikke tør å vise alt som bor i oss. Ja, vi jo en del av et system, og vi har ikke lyst til å hverken, skal vi si, lage for mye rabalder eller skape for mye rundt oss selv. Det vel sånn det her. Vi holder oss til konsensus. Ja, vi gjør gjerne det. Mm. Ganske naturlig. Du, det diktet som jeg leste, som jeg virkelig synes var flott, så ba jeg deg finne det, og jammen fant du det. Kan du lese det? Ja, det kan jeg prøve på. Jeg trodde at folk var til å stole på, men der tok jeg feil. Jeg trodde at et ord var et ord, og at en mann var en mann, men der tok jeg jo feil. Jeg trodde at bedre utdanning og større innsikt ville gjøre oss til bedre mennesker, men der tok jeg jo feil. Jeg trodde at Gud kunne komme oss til hjelp i vår veikskap, men der tok jeg ikke feil. Fantastisk. Hvordan kunne du finne på noe sånt da? Det var helt utrolig. Ja, det er utrolig. Hva som burde gjøre. Nei, jeg liker å leke med tanker og ord. Jeg er veldig glad i ord da, og sitter og formulerer og velger ut ord og kasserer og bytter ut og greier. Så det er veldig moro å forme med ord, synes jeg. Mm. Du skal på en konsert i kveld. Hva det du vil presentere? Ja, i kveld det på Jon Fossehuset her i Strandebarm. Og
Jon Fosse er jo en av våre betydelige forfattere. Ikke i morgen, men... Han bor jo til... Nei, ikke i dag, men i morgen. Hva sa du? Er det ikke han som hadde diktet i morgen og i morgen, men ikke i dag? Nei, det er jeg litt usikker på. Ja, du skal få slippe å... Det kan godt være, du har rett. Jeg kjenner ikke akkurat det diktet, men... Men jeg vet i hvert fall at jeg har ikke lest så veldig mye av Jon Fosse, det må jeg innrømme, men han er betydelig, og til og med bor til og med i grotten, så det er jo ikke alle som får. Neida, det er riktig det. Men han er herifra, og nå er det et bedehus som blitt oppkalt etter han, Jon Fossehuset, der skal være konsert, og der kommer til å framføre forskjellige ting da, og ikke bare salmer og sanger som brukes i kyrkja. Vi kommer til å synge tekster av Knut Hamsun og litt forskjellig, så det blir et videre program. Mm. Vi ønsker deg lykke til, vi, og litt velsignelse på veien, gjør vel ikke noe, eller? Ja, takk for det, det trengs. Ja. Takk skal du ha. Du har lest oss dikt for oss, fortelt litt om hva du driver med, og skulle ikke forundre meg om vi tar kontakt med deg igjen, men det får vi komme tilbake til. Ja, tusen takk. Lykke til med ditt, ja. Takk for det, takk for det. Lekre, Tori Kelly, Find You. Naturfilosofen. Ja, nå sitter jeg og spiser noe av det beste som norsk natur kan by på til frokost, egentlig. Og det er nyrørt blåbær, eller blåbær som ikke har vært i fryseren. Og en brødskive med smør og oppskjert banan ved siden av, og en kopp kaffe. Og så er det helt vindstille, og sola skinner, og det er søndag morgen. Nesten ikke et vindpust, og det er sjelden det er så mye å betrakte på én gang. Jeg har ikke sittet her i mange minutter, men utover vannet som ikke du ser, der det er blikk stille, men det har begynt å småregne litt. Det gjør du forresten her også. Så var det en ørret på, jeg tror fra denne avstanden, en 100 meter. Herfra jeg sitter, så må den nok ha vært en, jeg tror ikke jeg overdriver om jeg sier at den var et par kilo. Og den hoppet loddrett opp og rett ned i samme retning. Sjelden at det så mye skjer på en gang, men jeg må ta betraktningene da her. Med det samme, flaggspetten, den driver rett nedenfor her. Ikke akkurat nå, men for bare noen sekunder siden så satt den i lyktestolpa her og hakka. Videre så har rødstrupa, den der kneppelyden som man har litt på sensommeren og høsten, den har vært ivrig rundt her. Og så er det ytterligere en hakkespett som kanskje ikke dere hører, men som driver i en sånn tyritopp her nede, nedenfor veien. Jeg grillet litt pølser her i går, og så la jeg igjen da fem pølser på en plasttallerken her. Det var litt over datoen og sånn, og da har jeg ikke så veldig dårlig samvittighet for å legge ut eller kaste mat, liksom, for det er jo en veldig overproduksjon i dag, vet du, av alt mulig. Selv om det er dyre mattider, for å si det sånn da. Men de lå på en plasttallerken, og nå er de selvfølgelig borte. Det visste jeg jo på forhånd egentlig, men... Mate vilt litt også. Jeg tror ikke det er katt, for vår katt ble dessverre påkjørt for en uke siden. Veldig trist, egentlig. Men dette er nok skjæra som har vært på bordet da, og plukket vekk de pølsene, skulle jeg tro. Så det er bare nydelig denne tidlige søndagsmorgen å bare sitte ute, og nå skal jeg inn og hente meg ytterligere en kaffekopp, og så får vi se hvor vi beveger oss i dag. Jeg regner med at det blir møte på et eller annet sted på formiddagen, tenker jeg. Og så får vi ta det derifra. Det er fortsatt mye blåbær igjen i naturen. Casting Crowns med... Ja, heter han med sangen Praise You in a Storm. Jeg skal innrømme at han... Håper jeg fikk en ny fan her akkurat nå. Fantastisk sang, spør du meg.
Vi har vært litt I utlandet og skal ut I utlandet igjen. Vi skal sør I Europa, for der sitter akkurat nå Alf Henning Frestad. Etter å ha vært på reise ja, I snart 14 dager, tror jeg. Og Alf Henning, hva det du gjør for noe I Albania? Ja, akkurat nå gjør jeg ingenting, men bortsett fra å snakke med deg. Men jeg har jo vært her og gjort en del reportasjer nå med tanke på en forestående kampanje for nødhjelpen til Albania, da, som Visjon Norge har med jevne mellomrom. Ja. Altså, Moldova og Albania vel regnet som de to fattigste landene I Europa, og vi vet jo at priser gått opp på det ene og det andre, mat, drivstoff, alt mulig. Hvordan oppleves det I Albania? Nei, altså, det er jo slik at de fattige blir jo, hva skal jeg si, enda mer fattige I sånne sammenhenger som vi opplever nå med krig I Europa og strømpriser og bensinpriser og alt det som følger med. Altså det tragiske jo at for eksempel bensinpris og dieselpriser her I Albania jo omtrent like dyrt som I Norge. Og det jo et land som, hva skal jeg si, ikke på noen som helst måte kan sammenlignes med Norge sånn rent økonomisk. Og I tillegg så har de jo dårlige både buss- og togforbindelser som gjør at bilen helt uunnværlig. Og det jo et kaos, særlig her I Skåder, da, hvor jeg nå, den byen helt nord I Albania. Og folk, jeg vet ikke hvor de får penger til bensin fra, men de kjøper i hvert fall for, tror jeg, det de har, da, for å si det sånn. Det behov fortsatt for å, skal vi si, samle inn midler til mennesker der nede, og på hvilken måte det kan være til hjelp? Nei, altså Visjon Norge har jo et samarbeid med denne menigheten som heter Håp for Skåder, som de har hatt da helt siden starten av 2000-tallet for så vidt, og I hele perioden til Visjon Norge. Det hadde jo seg slik at en ung dame fra Norge som het Unni Thorsen reiste jo til Albania rett etter at det også ble, altså demokratiet også nådde dette lille landet helt syd I Europa. Da var det jo veldig kaotisk her, og etter hvert så har jo liksom utviklingen gått sånn noenlunde litt framover, men det fortsatt veldig fattigslig, og ting tar veldig lang tid. Så det at man hjelper fattige mennesker her, det jo en stor ting, og Visjon Norge jo da med på en del av den, hva skal jeg si, aksjonen som egentlig foregår I mer eller mindre hele landet. Men jeg vil bare legge til det at altså Visjon Norge jo en part, kan du si, I hele denne byen og dette omegnen som da, altså byen jo landets tredje største, og de har jo et stort omland her med mange, mange landsbyer. Men jeg hørte I går fra de kommunale myndighetene at de har et behov for å hjelpe cirka 70 familier bare I sentrum av Skåder. Og det altså behov, ikke bare med mat og slike ting, men med en del generelle tjenester som helt avgjørende. Og så samarbeider kommunen igjen da med blant annet sånn som Håp for Skåder lokalt her da. Så mange av de tilfellene som menigheten Håp for Skåder får muligheten til å hjelpe da, de kommer da faktisk etter tips fra kommunen som driver et veldig godt samarbeid med mange organisasjoner egentlig. Men det vel betryggende at det kan være, skal vi si, skal vi kalle det I hvert fall I samklang med de offentlige myndigheter, ikke dumt det? Nei, jeg synes at det veldig fint fordi at da får også en evangelisk menighet som Håp for Skåder da, også en viss innflytelse inn I det generelle samfunnet, og det synes jeg veldig bra da. Ja,
Du har møtt nye mennesker, nye familier, nye situasjoner. Hva er det vi... Kan du gi et par stikker om hva vi kommer til å se når du har fått jobbet dette ferdig? Ja, en av de reportasjene som jeg synes... Hva skal jeg si, fortelle litt, ikke bare om nødhjelp og hva menigheten driver med på den fronten, men at det faktisk også er en viktig del av hele arbeidet, altså selve menighetsarbeidet. Det er jo dette med dåp. Det har vi laget en reportasje på tidligere, og det var, for den foregår i den store Skåder innsjøen som ligger ikke så veldig langt herfra. Og her ser vi et eksempel på det. Vi hadde dåp her for en ukes tid siden. Det var fire ungdommer som ble døpt. Og det mest interessante her er kanskje det at den ene av disse, det var en sigøyner. Og hun var altså da den første, det er henne vi ser her for øvrig. Hun var for øvrig den første i denne store sigøynerlandsbyen i Skåder som ble døpt, altså gikk i dåpens grav for Kristus. Og, så på mange måter en 16 år gammel jente altså, som ble frelst på en ungdomsleir i sommer, og som nå tok det skrittet å være med på denne dåpen. Da. Så det var jo en fantastisk historie egentlig, og denne historien ligger for øvrig også ute på nå på hjemmesiden til Visjon Norge, visjonnorge.com. Det å jobbe i et land som er sånn delvis muslimsk, nå er vel det både ateistisk og muslimsk dette landet, sånn jeg forbinder det, men er det forbundet med noen risiko å bli omvendt, bli døpt? Nei, altså da er jeg ikke ateistisk lenger, det var jo en lov under den kommunistiske tiden som jo eksisterte her fra slutten av 2. verdenskrig og fram til 1990. Da ble jo landet definert som ateistisk, og mange kirker ble jo brent, og hvis de ikke ble brent, så ble de som regel brukt til lager for myndighetene. Men du kan si i dag er jo det vesentlige innenfor det religiøse bildet er jo muslimer. Ja. Altså islam står veldig sterkt her, men også katolikker, og den kristne forsamling er relativt liten, men jeg vil si i hvert fall her som jeg opererer en del da, i Skåder, så lever egentlig alle disse samfunnene relativt godt med hverandre. Det må jeg si, det er ikke så mye... Men det er klart, du merker jo liksom, særlig det islamske nærværet veldig sterkt i denne byen, da, med alle de moskeene som finnes. Og, ja, i det hele tatt, du ser det veldig godt da. Jeg skjønner, jeg forstår det. Andre ting du har lyst til å ta fram, du har jo sendt oss, jeg vet ikke hvor mange bilder du har sendt, jeg fikk ikke med meg i farta. Nei, jeg sendte deg jo for så vidt noen bilder fra den dåpen, for det var vel kanskje, hvis vi skal snakke om noe som er litt utom det vanlige, så var det, synes jeg, litt... Altså, det var et litt historisk gjennombrudd da, med at denne sigøynerjenta ble døpt, og sånn sett var den første i sigøynerlandsbyen. Men ellers så har vi jo fulgt opp en del av... noen reportasjer vi har gjort tidligere, slik at vi kan på mange måter se at det er en utvikling. Altså, ja. En ting er jo å finne nye fattige familier, det kan du på mange måter gjøre hele tiden. Men det at det faktisk skjer noe med de som er, med de som man starter en prosess med, da, og at man bringer noe i mål, det er jo noen av disse reportasjene gir et inntrykk av. Vi må fise fram det andre dåpsbildet her, og vi har et på, se der, ja. Ja, altså det morsomme er jo at dette er jo ikke noe man tar lett på, ikke sant? Man har undervisning et par dager før selve dåpen, og her er det jo en siste bønn før man skal ut i vannet. For dette foregår jo da ikke i selve menighetslokalet, men man kjører en cirka 10 kilometer fra menigheten og ut til en strand ved denne innsjøen da. Som de har som et fast sted. Riktig.
Så selve garderoben og alt befinner seg jo i det fri, det gjør man jo der ute. Så, veldig, så når været er fin, så er det en fin opplevelse, sånn som det var denne gangen. Nå skal du snart hjem, og du har fått med deg litt av hvert av stoff. Vi gleder oss. Når er dette skal synes på TV, holdt på å si vises, når er auksjonen her? Nei, altså, jeg tror ikke akkurat den eksakte datoen er satt ennå, men det blir i begynnelsen av november, en eller annen periode der. Og jeg vil jo tro da at menighetens arbeid blir jo satt på kartet nok en gang, og ikke minst det at man nå driver en prosess for å starte byggingen av denne eiendommen som vi har vært omtalt veldig mange ganger. Det skal jo bygges et helt nytt kompleks, eller hva skal jeg si, kanskje flere komplekser, som går under en betegnelse for som håpsenter. Altså, menigheten heter jo nå Håp for Skåder, nå blir det da et mye større håpsenter for hele denne byen. Det blir spennende å se. Jeg har jo selv vært i Moldova og sett det fantastiske utviklingen som har vært der, og resultatene som har vært der. Er det håp om å kunne få til noe lignende i Albania? Ja, altså du kan si at forholdene i Albania og prosessen her er jo ikke kommet like langt som i Moldova. Det er, hva skal jeg si, litt mindre forhold egentlig da. I Moldova opererer man jo også med to forskjellige områder, Sarata-Galbena og Chișinău, eller hovedstaden Chișinău. Men akkurat her så er det er jo, tankegangen er jo på mange måter den samme. Dette håpsenteret skal jo ikke bare inneholde menighet, men det er jo altså egen helsestasjon, altså klinikk. Og det er jo barnearbeid, ungdomsarbeid og fritidsaktiviteter i det. Så det blir jo fantastisk når det blir ferdig, og byggestart er jo da beregnet, første byggetrinn er beregnet start ved vårparten neste år da. Takk skal du ha så langt, Alf Henning, så må du ha god tur hjem, trygg reise, og så snakkes jo vi, det vet jeg. Og så tror jeg vi skal gå litt videre med noe musikk her, det er jeg faktisk ganske helt sikker på. Da skal jeg prøve å se på lista mi hva det er som ligger og venter. Jo, Great are you, Lord, all sons, daughters. Da var vi tilbake i studio igjen, og da har vi Stig-André inne, og da er lyden også, tror jeg, bra. La oss høre stemmen. Er du der? Vi satser på at det er i orden nå. Supert. Nå hører jeg deg. Er det noe sak? God dag, god dag. Stig-André. God dag. Du jobber i Ord og Israel, det vil si i... Ja, det gjør jeg. Jeg jobber i Ord og Israel, og en del av mitt virke der er jo ungdomsarbeidet Joffi, da, som er tema i dag, og det er en av mange andre ting som jeg får lov til å drive med til daglig i bevegelsen. Ja, hva annet gjør du i Ord og Israel? Det er egentlig ikke så rent lite. Nå fra 1. oktober så har jeg blitt valgt av styret til å være ny daglig leder i bevegelsen, faktisk, så da blir det vel en finger med i det meste. Jeg har med redaksjonen å gjøre, jeg forkynner, setter opp turer til Israel, vi gjør en hel del, så det er mye spennende. Fantastisk. Hvordan havnet du der? Jeg kjente en av forkynnerne som er der fra før, og så ble jeg spurt om jeg kunne tenke meg å ta et verv i ungdomsstyret, og da er vi tilbake i 2014, tror jeg regnet meg frem til, og siden det så har det balla på seg, og så er det en fulltidstjeneste i dag. Fantastisk, fantastisk. Ja. Ungdomsbiten, Joffi, hva er det? Det er egentlig det samme som Ord og Israel, bare at det er for personer som er 26 år og yngre, som vi ønsker å nå med mye av det samme budskapet. Vi legger jo opp de møtene på en litt annen måte, naturlig nok, litt etter hva menigheter ønsker. Noen menigheter har jo ungdomsarbeid for ungdommer som ikke er, og om de er kristne, så er det ikke så menighetsvante, og da legger vi opp til korte samlinger, og så har vi noen menigheter som legger opp til ungdomsmøter ganske likt det vi kjenner som et ordinært søndagsmøte, og ønsker å nå ut med det budskapet vi har på en måte som er tilpasset det aktuelle publikum. Og så har vi en tur til Israel på sommeren, som jo er det store høydepunktet da. Hvordan
når du reiser rundt, hvordan senser du kunnskapsnivået er blant ungdom? Det er variert. På lik linje med menigheter generelt, så er det jo variert. Noen menighetsvante har jo møter som skjer i menigheten som sin input i løpet av uka, og så er det noen som bruker mer tid i Bibelen, og den bredden vi ser hos den gjengse menighetsperson, det ser vi også hos ungdommer, da, og det har kanskje en betydning hvilket hjem de har vokst opp i, for eksempel. Da. Så det vil jeg vil si det er variert. Navnet Israel er jo på en måte litt sånn omdiskutert på grunn av media. Føler du at det er en stor... at media generelt, på den sekulære media, farger også det bildet man da får av Israel, hva det er, og hvordan man kan lese Bibelen, og liksom ha det, er Israel relevant for oss i dag? Føler du det farges mye av media? Ja, det er klart at det gjør det. Som med alt annet, så farges jo det vi tenker om ting av det vi får av input, og hvis man bruker NRK og TV2 som sin hovedmedier gjennom en uke, så er det vanskelig å ikke bli påvirket av det, tror jeg, da. Så sånn er det bare, og det merker jeg hver gang jeg møter nye mennesker, for det er jo sånn at når man, i hvert fall i vår del av verden, da, når vi møter nye folk, så er jo noe av det første spørsmålet man får, det er: hva driver du med? Og da må jeg svare ordet Israel, og da er det veldig enten eller så. Så det merker jeg på ukentlig basis. Blikk sier mer enn 1000 ord, kanskje? Ja, noe sånt, så det er veldig stas når du møter folk på bølgelengde, da, og så er det litt tyngre å dra i gang sveiva når det er andre, men det er sånn det er. Jeg bruker nesten samme taktikk når jeg spør folk, hvis jeg sitter ved siden av dem på tog eller buss, hva driver du med? Så sier de et eller annet, jobber ditt og ditt, og så spør de selvfølgelig, hva gjør du? Du, jeg er prest, sier jeg. Og så av og til blir det, ok, det blir litt sånn det kjeitete, og av og til så blir det kjempeåpning, og av og til blir det litt mer sånn, det, hva skal jeg si for noe, følelsesmessig ikke så bra å fortsette. Jeg kjenner meg igjen i det, men det er jo stort sett bare glede å få lov til å holde på med dette her, og for å si et par ord om den turen vi har til Israel hver sommer, som jeg kunne benytte anledningen til å nevne, så er jo det kjempestas å se ungdommer som med en bibel i hånden får lov til å gå på de plassene hvor Jesus og apostlene har gått og gjort det de gjorde på de aktuelle stedene, og se hvordan Bibelen blir levende for dem. Det er noe helt eget, og det kan vi gjøre. Nå har det naturlig nok blitt stoppet opp litt de siste par årene, da. Men neste sommer så er vi klare for å dra i gang en ungdomstur til Israel igjen, og det er kjempestas. Og da kan hvem som helst under 26 være med? Ja, det kan de egentlig. Vi har lagt opp de turene til mellom 16 og 26. Vi skal jo ha ansvar for disse vi tar med oss, og da har vi med en liten knippe voksenpersoner. Vi har så mange at det blir forsvarlig, men ikke flere enn det at vi kan ha flest mulig ungdommer på turen, da. For det begrenser seg jo litt med antall passer på fly, vi skal ha et sted å bo og så videre. Men vi drar med en sånn, ja, rundt 25 kanskje, som drar ned til Israel, og det blir i starten av juli i 2023. Datoen den settes ganske snart når vi har spikret turen helt, men det er i det gjenget der, sånn at du kan ha en sommerjobb resten av sommeren, da. Når du er ute og prater med ungdom, særlig da, eller yngre mennesker, og du skal snakke om Israel, er det noe spesielt sted som du på en måte... et spesielt skriftsted, for eksempel, som du begynner med, som er et godt utgangspunkt for deg? For det kan jo være et litt kontroversielt tema for noen. Ja, det kan det absolutt være, og jeg begynner stort sett alltid mine bibelhelger med starten av Bibelen, ja. Og den er jo ikke noe mindre kontroversiell, kanskje, men også for meg så er dette fundamentet så viktig, da. Fordi at hvis vi fjerner, altså fundamentet vårt som kristne, det er jo ikke evangeliene, det er første Mosebok. Og hvis vi tar bort den, så faller egentlig alt det andre. Så jeg begynner alltid der å legge fundamentet med hvordan Gud skapte og ordnet verden. Og så tar jeg med syndefallet, som jeg mener faktisk har skjedd helt historisk, helt bokstavelig. Og så har Gud brukt Israel til å nå tilbake til en fallen menneskeslekt som er i trøbbel på grunn av det. Og da får Israel sin plass der, og så kommer Jesus på banen og retter opp i det som han
skulle gjøre. Og så mener jeg da at tekstene om Israel i det gamle testamentet er ganske tydelige på at det Gud har lovt dette folk og dette landet, det er en evig pakt. Noe av det, det er ikke bare fram til menigheten ble stiftet på Vinsedag, men det gjelder for evig. Så det å trekke fram et vers, da kan man havne mange forskjellige steder, men for meg er det viktig med denne helheten, og da begynner jeg som regel med grunnfjellet, som heter Første Moseboken. Og du maler egentlig det store bildet, den store historien, ja. Som er viktig å få tak i. Ja, jeg pleier egentlig å begynne der hvis det kommer litt an på hva slags helg det blir, da, men hvis jeg har en møtehelg på meg, så liker jeg å begynne der, fordi at Israel i seg selv er ikke så veldig interessant, spør du meg, men Israel er veldig interessant i lys av Guds ord, og Israel er interessant som et redskap på grunn av det som gikk galt i Edens hage, og som Gud skulle rette opp, fordi han hadde lyst til å ha kontakt med sin skapning. Så dette her, det henger sammen, og vi må ha alt, og så kommer jeg på ett møte, så får vi ikke tatt alt sammen, men hvis vi har en helg på oss, så pleier jeg å begynne der, for jeg mener helt oppriktig at det er kjempeviktig da. Du, det høres veldig sunt ut, og får med seg litt av konteksten, og som man skjønner, hvorfor skulle det være noe plan med Israel? Jo, fordi Gud har en større plan, og der er Israel en del av. Du, Stig André, jeg ønsker deg virkelig lykke til med å dele dette med yngre folk, fordi forståelsen er nok litt lavere og ikke fullt så, hva skal jeg si for noe, ikke så fullt så tydelig og grunnfestet i folk som er litt yngre, fordi man så lett blander rent politikk inn i det. Ja, du har nok rett i det, og så er det dette med et fundament i Guds ord i tillegg, da, ikke sant? Hvis man har korte ungdomsmøter med noen sånne der mannakorn, som vi kaller det, så kan det bli vanskelig å sette sammen, men jeg tror at det å legge et solid bibelsk fundament da, kan være med å gjøre mye av nytten. Skal du nå reise nå i det nærmeste tid? Da kan du få lov å si det neste møte, hvis du har det i hodet. Det har jeg ikke spurt deg på forhånd, men hvis du vet det, så si det, så kan vi få flere folk der, kanskje. Ja, jeg har den kommende uka i hodet. Det er ikke ungdomsmøter denne uka her. Jeg skal til kjente trakter, Berger, mellom Svelvik og Drammen til lørdag. Og så skal jeg til Skien på onsdag og en tur til Mandal kommende helg. Så reise mer detaljert enn det skal være mulig å få tak i på nettet. Men det er de tre neste, og så er høsten fullboka utover det. Og da kan man gå inn på oroisrael.no og se reiselista til alle som reiser for bevegelsen. Da. Du, fantastisk! Takk for at du stilte opp, og vi gleder oss til å høre deg igjen. Og kanskje vi får et eller annet intervju hvor det var fantastisk og gøy, eller utfordrende. Og så får du sende en hilsen, så skal vi gjerne dele den med resten av Norge. Det gjør vi gjerne. Takk skal du ha. Ha en riktig god dag. Da tror jeg vi går til B18, hvor står I Surrender All, kanskje. Siden vi hadde en sang i stad som var litt utenfor program. Da var vi tilbake i studio, og nå så skal vi snakke med en som jeg traff i går. Jeg traff han utenfor Markus kirke, og det var i forbindelse med noe som heter Day and Night, den adressen som nå kommer opp på skjermen, som du ser. Hvis du vil vite mer om det som han snakker om her, en som heter Daniel Tassone fra Frankrike, men han bor i Norge, så går du inn på det som står på skjermen, dayandnight.no. Og se der, det er en spennende visjon. Nå får vi høre mer ifra Daniel Tasson. Da står vi utenfor Markus kirke i Oslo, rett ved Sankthanshaugen. Jeg står her sammen med Daniel Tasson, leder av det som heter Day and Night. Og du kommer fra Frankrike. Hvordan havnet du her i Norge? Godt spørsmål. Jeg kom til Norge i 2009, snakket ingen norsk selvfølgelig. Snakket ingen engelsk heller. Wow. Så det var ganske interessant. De første måneder har vært med på bibelskole i 3 år. Troens Babies Bibel- og misjonsinstitutt. Det var riktig. Yes. Og så fikk jeg ansvar for lovsangen etter det. Og så ble jeg så ivrig noen år etter det at jeg så at det var behov for en daglig leder i Jesus Church. Og så, men du, jeg kan ta den her. Og så det har vært noen år med da lederskap i Jesus Church. Og så etter hvert så ble jeg ansatt medpastor i Jesus Church. Og jeg sitter i pastorteamet sammen med noen fantastiske folk. Stefan og Anne Kristiansen. Wow. Og så, hva er da Day and Night? Ja, hva er Day and Night?
Det ene er et bønnehus som vi drømmer om å ha her i Markus kirke 24/7, 24/7. Nå er vi åpent onsdag, torsdag, fredag, lørdag og søndag. 90 minutter hver kveld. Og vi drømmer om å se at det blir et senter for hele Jesu Kristi kropp for Norge, men ikke bare i Norge, men også for Europa. Da vi ser at det blir flere team som etter hvert kommer til å være med å bygge et sted der det alltid skal være bønn og lovsang som stiger opp til tronen, nådens tronen. Den visjonen kom i rundt 2000. Ja. Og det var litt sånn, vi har også litt kontakt med Håkon Fagervik. Og han også kom jo med, har sett et syn om selve bygget her, som vi ikke visste om når dette ble startet. Stemmer. Og det er drømmen, det er at det skal være et sånn kraftsenter for hele Oslo. Tenk om vi kunne hatt et senter der det alltid er noen folk som søker Gud, der vi har daglig nettverd, der vi har daglig lovsang, daglig bønn, bønn for Israel, bønn for nasjoner, bønn for studenter, bønn for familier, bønn for samfunnet, bønn for Stortinget, bønn for Europa, bønn, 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 men også i en atmosfære av lovsang. Vi drømmer om å se et sted der det er mulig å komme og få forbønn hvis vi har, ikke sant, tenk det, Jon Åge, om det er bønn for de syke hver dag. At byen vet, det er en kirke som aldri sover. Jeg kan få forbønn når som helst. Og så hvis jeg kommer til dette punktet, så er det bønn for de syke og mer. Tenk om vi kunne hatt salmene, at vi ber gjennom salmene, 5 salmer om dagen. Og da har vi gått gjennom salmeboka i løpet av en måned. Og så igjen, en sånn rytme i Guds nærvær, med bønn og lovsang i Guds ord, det blir kraftig altså. Og så er det for alt Guds folk. Nå er vi kanskje er det rundt 80 både enkeltpersoner og grupper og menigheter og bønnegrupper som står bak. Ja. Hvordan kan man engasjere seg i dette? Og hva vil det innebære, sånn ganske kort sagt? Veldig bra. Så vi tenker at man kan veldig enkelt være med å gi inn i DNight og være med som støttepartnere. Økonomisk. Økonomisk. Ja. For å støtte de som ønsker å gi seg selv fullt ut til DNight. Jeg er en av de. Også det er et helt team som jobber med det. Man kan være også med å bidra med lovsang, bønn og lovsang, en gang i uka, en gang i måned, en gang i året. Man kan også velge å kanskje gi seg selv den ene uka når vi har 100 timer bønn for Norge, som kommer hvert år i begynnelsen av september. Aha. Da er det mulig å si, ok, kanskje det er den ene satsningen vi kommer til å fokusere på, og da er vi med på alliansen på den måten at vi tar med en gruppe, vi tar med hele menigheten, at vi er med og støtter det som skjer her i Markus kirke for hele landet, for hele Norge. Det er ikke en fransk mann som sier at vi skal be for Norge. Det er fantastisk, og visjonen er jo, den er jo i alle fall stor. Den er jo at folk skal komme fra hele verden. Og det har kommet mange profetiske ord uavhengig av hverandre også. Skal komme fra hele verden for å være med og låsinge og be. Og bare be om at Gud skal åpne himmelen over Oslo. Så vi handler på det på en konkret måte, Jonage. Nå til nyttårskonferanse så kommer vi til å ha det som heter Kingdom Come. Vi kommer til å ha da en konferanse for hele Europa. Vi inviterer flere fra hele Europa til å være med. Jeg drømmer om å se kanskje 8, 9, 10 forskjellige lovsangsteam fra forskjellige nasjoner. Nå til nyttår? Nå til nyttår. Så det blir fra 30. til 30. desember til 1. januar. Da vi kommer til å ha kveldsmøter, også inn i det nye året, 12 timer med bønn og lovsang. For alt Guds folk. For alt Guds folk. Vet du hva? Vi kommer til å høre mer om dette når det nærmer seg nyttår. Og vi gleder oss, og jeg er litt engasjert der også. Fordi, vet du hva? Norge trenger det. Vi kristne trenger å stå sammen i bønn. Og så hjelper vi hverandre. Man bygger hverandre opp og hjelper hverandre til å gjøre det som vi egentlig vet ligger på hjertet. Vi trenger mer bønn. Jeg tror de fleste vet det av kristne. Vi trenger å be mer. Vet du hva? Og vi har også All Night Prayer, som er hver siste fredag i måned. Vi ble utfordret av faktisk å lese evangeliet når vi ser at Jesus han bruker noen netter i bønn. Han bruker hele natta i bønn.
Og han sier vel at vi skal gjøre det samme som han har gjort, og enda større gjerninger, ikke sant? Men da må vi vandre i de samme fotsporene som han har gitt oss, og det må be hele natta. Det gjelder også det med å følge etter Jesus. Amen, amen. Hvis man vil vite mer, hvor bør man gå? Hva første steg for å komme, for å vite mer om Day & Night? Da kan du gå inn på websiden vår, dayandnight.no, eller på Facebook, Day & Night Oslo, eller på Instagram, Day & Night Oslo. Du, da ses vi der. Takk, Daniel. Veldig bra. Vi ses. Ha det. Dette glemmer jeg aldri. Den dagen Jesus møtte meg, den glemmer jeg aldri. Det var sommer i 2016, så hadde jeg akkurat fått billappen. Var veldig glad for at jeg kunne på en måte kjøre hvor jeg ville og sånne ting. Og så hadde jeg en sånn fast rutine da, hvor jeg pleide, når jeg var på vei til jobb eller når jeg satt i bilen og sånn, så pleide jeg å høre på lovsang på radioen. Og så pleide jeg å be da til Gud om dagen og om morgendagen og om dagene før da. Og så husker jeg at mens jeg satt i bilen og på en måte ba til Gud, så kjente jeg at det kom en sånn atmosfære ned i bilen. Og når jeg var liten, så var det sånn at jeg grein veldig ofte og veldig mye. Og så kom jeg til en overgangsperiode til ungdomsskolen, der jeg på en måte sluttet å grine. Og så var akkurat det her med å drive og grine og sånn, det hadde suttet veldig langt inne for meg egentlig mange, mange år da. Så jeg var litt sånn hardbeis på akkurat det. Så kom det sånt helt vanvittig I nærvær inn i den bilen, og så skjønte ikke jeg helt hva som skjedde for noe, for jeg merket at jeg ble helt blaut i øynene, jeg merket at jeg fikk helt gåsehud, og jeg vet ikke helt hvordan jeg skal forklare det, men det var sånn helt sånn elektrisk, statisk atmosfære inne i bilen, og jeg følte at jeg bare var helt dekket i en sånn type olje, eller det var nesten flytende kjærlighet da, hvis jeg kan si det sånn da. Det var nesten sånn at jeg kunne liksom ta på det, og det endte opp med at jeg måtte stoppe bilen, for jeg grein. Jeg klarte ikke å stoppe, jeg var helt opprørt inni meg, men jeg var ikke lei meg, men jeg var bare så ekstremt glad da. Og så husker jeg måtte stoppe bilen, og jeg kjørte liksom inn til siden, og jeg tenkte bare, i all verden, hva er dette her for noe, liksom? Og tårene bare rant, og det var akkurat sånn, det satt liksom masse engler i bilen, og sånne ting. Og så ser jeg på klokka mi, og så ser jeg at jeg nærmer meg og begynner å bli for sent på jobb. Og da jobbet jeg i dyreparken i Kristiansand. Og så husker jeg at jeg måtte bare begynne å kjøre igjen, for jeg holdt på å bli for sent til jobb, da. Og da jeg klarte ikke å stoppe å grine, liksom. Det satt så i meg akkurat det der. Og jeg fortsetter å kjøre og fortsetter å grine og sånne ting. Klarte nesten ikke å se veien når jeg på en måte kjørte. Og så stoppet jeg innom der på parkeringsplassen ut forbi dyreparken. Og jeg tenkte bare, nå må jeg ta meg sammen, liksom. For nå skal jeg inn på jobb. Og jeg klarte ikke det. Det var helt ja, det var en sånn følelse, en sånn jeg bare følte meg at jeg var så elsket, og at jeg var så verdifull for Gud, da. Og når jeg kom inn på jobb og alt sånt der, så var jeg helt rød i øynene, vet du. Og sjefen min lurte liksom på, ja, går det greit med deg? Er du lei deg? Og nei, jeg var absolutt ikke lei meg, liksom. Jeg kunne ikke helt forklare hva som hadde skjedd, da, liksom. Og sånne ting. Og det er en opplevelse som jeg har hatt med Gud, som jeg aldri har hatt, hverken før eller siden, da. Og det glemmer jeg aldri. Fra godt vitnesbyrd, så skal vi nå gå til Sverige. Der er det et kjent og kjært ansikt her midt på dagen, som er på en bokmesse. Det er vel blant Europas største bokmesse, tror jeg, i Göteborg. Vi hører nå fra Konrad Myrland fra MIF. Er det klart for bokmessen i Göteborg?
Bokmessen i Göteborg är det största kulturarrangemanget i Norden. Så vi gläder oss verkligen till att visa fram MIF till 10 000 visa svenskar denna helgen. Så nå torsdag, fredag, lördag och söndag så är med Israel för fred på stand här i bokmässan i Göteborg. Det är Nordens största kulturella arrangemang med 700 utställare och 10 000 visa människor som strömmar förbi. Så detta är en väldigt god anledning för MIF att kunna sälja böckerna våra som är översatt till svensk. Det är en god möjlighet för MIF till att rekrytera nya medlemmar. Så här har vi haft olika frivilliga som har stått på stand. Vi har någon närmare oss nu 200 medlemmar i Sverige. Och vi hoppas ju att också svenska TV-vision Norge ser blir medlemmar i MIF Sverige. Här på stenen har det varit väldigt bra att vara. Det har varit en god upplevelse. Många har kommit bort för att få mer information. Och vi har också mött en annan svensk organisation som arbetar för Israels sak. Så det är bra att flera är på banan. Och vi har sett Palestina-vänner som är här och prövar att tegna ett bild, ett usant bild av Israel, ett demoniserande bild av Israel. Men det är därför MIF är till, för att korrigera det falska bildet av Israel, och det har man fått gjort här och ska alltså göra hela denna langhelgen. Så denna uken hade SV, LO, Fagförbundet och Norsk Folkehjälp en väldigt stygg artikel mot Israel i Aftenposten. Och den reagerade MIF på. Vi skrev en artikel som svar som inte var på långt när lika lång som det upprinnelige inlägget till SV och Co. Men då svarte Aftenposten, okej, dere kan få det in, men dere må halvera längden. Så då måtte vi ned på 1100 tegn inkluderat mellanrum, och då är det inte mycket du får sagt. Men det som var viktigt för MIF att få fram är ju att det är palestinsk sida som hindrar en fredslösning ved att palestinerna nekter att godta Israel som en judisk stat. Och från palestinsk sida så hyllar man folk som har begått massakrer mot israeliska kvinnor och barn, och man belönar de terroristerna som står bak. Så senast nå på bokmässan så blev jag kontaktad av Aftenposten för att ge dem skilder på dessa tingen som jag skrev. Och det kunde ge, bland annat så spurte de om skilder till de systematiska människorättighetsbrotten som begås på palestinsk sida, och där fann jag en ledarartikel där Aftenposten kritiserar palestinerna för människorättighetsbrott. Så det är inte mangel på information för att få fram hur palestinsk sida hindrar en fredslösning. Det är bara att all för många i Norge lukkar ögonen för det, och i redaktionen är det inte populärt att ge detta uppmärksamhet. Då är vi tillbaka i studio. Ja, här kommer den ena sången finna efter den andra, syns jag. Ja. Mm. Nå. Är det träckning och det är dagens höjdpunkt för, ja, i alla fall för den som vinner. Ja. Det var inringer nummer 6 som vann idag. Det var det. Frågan, vem blev kallt trösteprofeten? Det var du som kom på detta spörsmål idag, Terje. Ja. Efter mycket meditation och bön och fasta och så vidare. Ja, du fastade mellan måltiden, var det inte så? Ja. Jag ska inte göra mig frånbränd. Nej, det är det dummaste jag gör.
Jeg pleier å faste mellom mellommåltidene. Ja, riktig, mellom mellommåltidene, ja. Du, det var Jesaja, eller Jesajas, og Esaias, og det er jo det som er, det er jo forskjellige versjoner med det navnet der, men det var han som ble kalt for trøsteprofeten, ja. Ja, nesten alle har sagt Jesaja, men vi har trukket ut en dame fra Utne, og det er... Ja, det er så her. Evi! Ja. Fra Utne. Og da får hun... Da får hun denne salva. For hender og nailer. Mm. Hender og nail. Nail. Ja, hva heter det for noe? Nailer. Nailer, ja. Nailene. God salve fra Dødehavet. Godt kjent merke. Den er på vei til det evig. Takk for du deltar. Og som jeg ofte pleier å si, når vi ses på, eller hvis du ser oss på en eller annen konferanse, så må du komme og si og hilse på oss, for det er alltid like hyggelig. Ja, det er koselig, det. Når folk kommer bort, det er i hele tatt, det er alltid... Prate med to minutter opp med noen helt vilt fremmede. Så kommer folk bort, og så ser de på meg, akkurat som de kjenner meg, og så kjente jeg, det er litt rart, fordi at jeg kjenner jo ikke dem, ikke sant? Og da ble jeg alltid litt sånn små, burde jeg kjenne deg nå, liksom? Det er litt ubehagelig. Men det er veldig hyggelig å få sånn to minutter å prate. Veldig koselig. Og så at folk gir seg til å kjenne, det har veldig mye å si. Ja, hva skal vi si om dette? Da er det vel helgen som nærmer seg, og det er konferanse fra... Vennesla. Vennesla, ja. Mannskonferansen, den ble kjempebra. Riktig. Livesending på kvelden, og... Riktig, og det er vel også mannfolk som bør følge med deg, kanskje? Men det kan hende at damer får litt ut av det. Jeg tror de får noe ut av det, selv om det er spesielt... Ja, så kan jo damene si til mannen sin at hør nå her, det der må du høre på. Skjerp det litt. Ja. Kan de si. Vi har hatt mange gode gjester. Ja, det har vi. Og, Samuel Estahl er en av dem. Gunstein Drøgedalen, han er fantastisk med sanger, og du var diktig da. I dag var det diktig, ja. Veldig flott dikt, som jeg bare, wow, liksom. Og så hadde du en som het... Stig-André Lippert fra Joffi. Ja, og så jammen hadde jeg en forrige fredag som het Konrad Myland, og han var her i dag også. Han var også i dag. Ja. Med det, så vil vi bare si takk for følge, og så ses vi på tirsdag, tenker jeg. Det gjør vi. Mitt på dagen.